Dai, passerò bo sopra nu. Altså pådragning vi hører lyden av i den skjermen til høyre med tivolifargene. Rødt, oransje og gult med logo midt i. Før liene bakeri. Så kommer Ode til høyre i den grønne og hvite. Nå kommuniserer jeg. Det ser ut som Ode er mye høyre enn Pål. Nå setter jeg oss og snakker med hverandre. Jeg tar ikke noe ansvar for ord som ikke egner seg på lufta. Nå er det live. Dere kan alt se. Ikke bare live, men live. Jeg flyr nå rett imot vinden. Nå står Pål om jeg skal kjøre. Det er altså Pål som kommer til å begynne på spiralen til høyre. Pål i en satt saks. Over rundt. Og for dere følger litt med på Nissan-skjermen til venstre, skal sikkert bygge opp fart til venstre, før han begynner spiral til høyre. Hold et øye med Pål også. Han begynner over på en spiraltømme. Følg med, og så skyter han over til høyre straks, rett over skjermen. Her er vi infinite tømming, folkens! 180 grader rett over skjermen. 6,25G. Ove Tilhøy, tiltmeister fra Moss, eneste i Norge som gjør en øvelse, går rundt der, og vi satser kanskje på et helikopter, der er Pål i helikopteret. Ja, Pål mister det, mister det gør vi. Får vi sikkert en superstål fra Pål. Da får vi superstål, sier Pål. Følg med Pål nå, Ove begynner på helikopter. Og går Pål for superstål, bygge fart. Følg med nå, går han snart i flippfall baklengs. Der! Kutt av røyken. Og drar inn Pål! Ja, da bør han få vinget til minutt. Pål Hammer Ragnøy flyr fra Liane Bakeri. Stavanger-mannen bosatt i året. Tivoli-sjefen fra Liane Bakeri. I lufta nå innenfor landing er det Ove fra Nissan-teamet. Velkommen på bakken, Pål. En applaus til Ove Tiltmeister, til fra oss. Begge landslagspiloter, medlem av den norske ravnene, Norwegian Corax. Ove Tilhøy på bakken! Godt gjennomført! World Base Race 2009. Og takk til Paul Fortun som inviterte sin ære i år igjen. En fornøyelse. Skal vi høre hva det sier?